Jeg har lest at jeg har kjøpt nytt hus. Ja. Det jo så fantastisk. Jeg så bilder av det. Ja. Fytti, det vakre, store, gamle, ærverdige huset. Ja, eller altså, vi har tenkt å gjøre litt grann da. Det bare skal du gjøre noe med det, eller? Nei, altså hvis det opp til meg og Markus, så tror jeg vi skal rive det. Det planen. Vi skal rive det? Ja, tenkte det. Det flotte huset, var det som var gaten, var det noe... Var det ikke like flott på innsiden som... Nei, det noe en ting, men det kunne man ha gjort noe med. Men vi har vel funnet ut at det blir nesten rimeligere å rive det, og bygge opp et nytt, bedre stand. Det skal rive og pusse opp, og det blir mye arbeid, da? Ja, det kommer til å bli mye arbeid. Ja, håper han der mannen din godt utstyrt. Ja, det står godt det der, altså. Det null problem. Nei, det ikke sånn, nei! Nå misforstår du med vilje, Tone. Nei. Du minner litt om det der huset ditt. Hvordan da? Det er noen vakker fasade, men bak der skjuler det seg en del skittende rom.